I modellen min ønsker jeg delte gabelvegger i andre etasje. Så da begynner jeg med å trykke F2 for å komme meg til 2D. Jeg trykker F4 for å velge vegger andre etasje. Jeg går på Reference Drawings, Quick Load Drawing Model Pair, og trykker på vegger første etasje, så de blir referanse på tegningen min. Jeg går opp til veggmenyen, Wall, oppe på ribbonmenyen. Og jeg velger 98 mm, liggende kledning, dobbeltfals. Vi har ikke sett så mye på høydeoppsettet vårt i modellen, men hvis vi ser på kledningen her, så ser du den blir lagt inn med en offset på 322 mm. Og det er fordi i malen som ligger her, så antar han at det er 300 mm i bjelkegulv, pluss 22 mm parkett. I dette tilfellet så skal veggene i andre etasje stå rett oppå veggene i første etasje, altså det er ikke noe gulv imellom. Så da passer jeg på å sette den i null, og trykker OK. Jeg zoomer litt inn, og finner Origo. Trykker på venstre museknapp, låser musepekeren i Y-retning med I på tastaturet, og beveger meg rundt på utvendig bindingsverk. Tegner du modellen din parametrisk, så vil han koble veggene i første og andre etasje automatisk så lenge senterlinjene på veggene treffer hverandre. Og siden veggene er helt like her, så har de truffet hverandre, så nå er de også koblet til veggene i første etasje. Så det betyr endrer jeg bredden eller lengden på garasjen med constraintene, så vil veggene i andre etasje automatisk følge med. Da trykker jeg F2 for å komme i 3D. Så ser vi at veggene er tegnet inn, men de er ikke plassert riktig. Så jeg trykker Escape for å komme meg ut av Insert Wall-funksjonen. Jeg holder kontroll inne og velger de fire veggene i andre etasje. Jeg høyreklikker og velger Edit Heights for objektene som er valgt. Det jeg er ute til her nå er å finne den Locating Heights, altså bunnen av veggen. Den vil jeg da koble på toppen av veggen, altså Ceiling 1. Den er lettere å se i modellen her på siden. De var i utgangspunktet koblet på Floor 2, men nå kobler jeg de ned til Ceiling 1, så altså toppen av veggene i første etasje. Trykker jeg OK. Da skal vi bruke taket til å begrense veggene våre. Siden veggene mine enda er valgt, kan jeg rett og slett trykke på den Clip with Roof. Jeg får opp en dialog, så han spør om hvilken ende av veggen skal han klippe, og hvilken side av taket skal han klippe med. Så her er alt oppsettet riktig for meg. Toppen av veggen skal klippes med bunnen av taket, altså bunnen av dette her pannetaket jeg har lagt på ekstra. Trykker jeg OK. Takk for at du fulgte med. Ønsker du mer info, kan du bruke hjelp i programmet ved å trykke F1, eventuelt ta kontakt med Vertex Support.